Jeg heter Luna, og jeg bor da her i Tromsø. Og mitt spørsmål er hovedsakelig til deg, Jonas. Jeg mener at rusbrukere bør få behandling i stedet for straff med, når de har små mengder narkotika på seg, til eget bruk. Vil regjeringen være åpen for et prøveprosjekt med en kommunal rusreform her i Tromsø, slik at mennesker som ruser seg kan få hjelp og behandling i stedet for å bli behandlet som kriminelle? Luna, det er et spørsmål som går i hele samfunnsdebatten. Hvordan vi kan få et samfunn der narkotika ikke ødelegger livet til folk, og de som er i rusavhengighet får hjelp. Og det vi er kommet til er at, og det tror jeg det er bred enighet om, at mennesker som har alvorlige rusproblemer, de skal få helsehjelp. De skal ikke forfølges av politi. Og da må vi legge til rette for at det er behandlingskapasitet, oppfølging, for at de menneskene blir møtt på den måten. Samtidig så er jeg av den oppfatning at vi fortsatt skal ha som grunnprinsipp at narkotika er forbudt. Det er farlig. Det leder veien inn til alvorlige rusproblemer. Og derfor så mener jeg at terskelen skal være budskap til unge mennesker, er at også de små dosene er ikke lov i samfunnet vårt. Så kan kommuner gjøre mye innen dette med å tilrettelegge hjelp, følge opp de som har behov. Men jeg mener at det skal være en ganske klar terskel og tydelig signal fra samfunnet at narkotika er forbudt, det har konsekvens å bruke det. Noen ganger trekkes det frem eksemplene fra Portugal og andre som har prøvd rusreformer, de skal vi følge nøye. Men jeg mener det vi lærer av de reformene er at det å slippe dette løs og si at det på en måte er greit til eget forbruk, det er gal vei å gå, og jeg er skeptisk til det. Men nå refererte du til altså de som er rusavhengige, at de skal få hjelp. Hvem er det da som skal sitte og definere hvem som er avhengige nok til å få hjelp? Er det slik at man må ruse nok og så få hjelp, og så får man ikke straffe? Jo, men altså, hvis du ikke har et avhengighetsproblem, så mener du ikke er et tilfelle for helsevesenet. Hvis du er liksom på vei til å føler på at du har et rusproblem, så skal du få helsehjelp og oppfølging, enten det er skolehelsetjenesten eller andre helsetilbud. Men mitt poeng er at signalet fra samfunnet med å si at det er et forbud, og det forbudet må også håndheves, det er et viktig signal for å holde narkotikaproblemet nede. Og her vet jeg at du, Erna Solberg, skulle gjerne ha sett sånne prøveprosjekter. Ja, og jeg skulle gjerne ha sett egentlig et prøveprosjekt. Jeg skulle gjerne sett at vi hadde gjennomført den rusreformen som vi fremmet, som egentlig gjorde det vi sa for noen år tilbake, at rusavhengighet er en sykdom. Og at vi må jobbe med dette i sykdomssporet. Og så er det riktig at unge som eksperimenterer også skal møte noen. Det er ikke sånn at de da skal møte politiet og at de skal straffes, men de skal møte noen for samtale. Derfor sa jo vi at de skulle inn til en kommune, snakke med dem og forsøke å finne ut hvorfor ruser du deg, sånn at vi kan finne ut om det er andre bakenforliggende utfordringer som gjør at dette barnet og ungdommen trenger hjelp på et tidligere tidspunkt. Jeg er ikke for legalisering, men jeg får avkriminalisering, og derfor det betyr at jeg tror at det er viktig at vi nå ser på rusutfordringene i vårt samfunn som en sykdom, og at vi jobber med å sette grenser for ungdom på en annen måte. Og så tror jeg vi skal ikke undervurdere den sosiale ulikheten det ligger i hvem som blir straffet. Det har vi massevis av undersøkelser på. Det er ungdom fra familier med større utfordringer som har mindre muligheten til å ha festen hjemme. Det er de som blir ransaket, det er de som blir straffet, det er de som er det. Det er ganske stor forskjell på hvem som får en reaksjon i vårt samfunn. Og det er en av de grunnene til at det er vanskelig å skille, å si at det blir rettferdig å sette grenser på den måten. Ja, det er absolutt derfor jeg er litt skeptisk til det her med å skulle definere hvem som er avhengige, og da er jeg spesielt skeptisk til hvem skal sitte og definere det her, hvem skal lage kriteriene man må treffe for å være mulig, for at det skal være mulig å få hjelp. Det er nettopp derfor jeg synes dette høres ut som noe som er vanskelig og rett og slett litt teit. Ja. Det er ærlig tale, men altså, vi er uenige i avkriminalisering. Vi mener at det skal være helsehjelp når det trengs. Vi skal jobbe med å legge frem vår rusreform. Jeg tror dette med å se på helseutfordringen, at helsehjelpen skal være der når den trengs, og finne en god definisjon på det. Og så må vi ha en veldig klar linje i samfunnet vårt, at narkotika er forbudt, det skal forebygges, og det skal gjøres tidlig. Okay. Takk skal du ha, Luna.